Hallo folkens, det er jeg som er Rob. Dette er en veldig kort video, en infovideo, om jeg kan kalle det det. Og som tittelen sier, jeg skal på Spillexpo. Det blir både fredag og lørdag. Grunnen til at jeg også er på fredag, er fordi selveste Nordavinden spurte om jeg hadde lyst å være duopartner hans, for han ble invitert til Fortnite duo-konkurranse, eller tournament, på Spillexpo. Selvfølgelig, sa jeg ja. Det er uansett en kort video, og jeg håper at jeg ser så mange av dere som mulig der. Hvis dere ser meg, kom gjerne bort og si hallo. Da ble jeg utrolig glad. I fjor så var det sånn 20 stykk som spurte om jeg kunne, om de kunne ta bilde. Og for meg så var det ganske stort, så jeg litt. Og da var jeg i tillegg ganske liten, jeg var en liten fis. Hvertfall i forhold til hvor mye jeg har vokst, så jeg er veldig spent på hvor mange som kommer til å si hallo i år. Og hvorfor gikk jeg opp hit, spør dere. Jeg tenkte egentlig bare å avslutte. Det dere ser der, folkens, er en mur. Ja, dere tenker bare, veldig spennende, Rob. Jeg vil bare si at alt det her har jeg tidligere hjulpet far, min pappa, med å grave opp fra der oppe et eller annet sted, rundt huset, samt opp den veggen der. Masse, flere tonn. Det var egentlig ikke så veldig mye mer info innen videoen her, men jeg ville bare si, hvis foreldrene spør om hjelp, si ja. Det var det, folkens. Håper jeg ser dere på Spillexpo, så ses vi i neste stream eller video. Ha det!